Det är över ett år som har gått sedan kriget. Vad minns du, Mats, mest idag? Jag kan ju si med utgångspunkt I mina föreläsningar så känner jag ju när jag snackar hur jag blir mest emotionell. Och jag blir ofta mest emotionell när jag berättar berättelserna om våra kollegor I de situationer där de mister sina egna och likväl fortsätter sitt medicinska arbete. Doktor Ellarini som får in sina två barn hårt såret. Han vet inte om kona är I live eller om hon är drept I bombingen av hans eget hus. Han ringer förtvivlat för att få tag I kona sin. Han får sina två barn opererat och han fortsätter på jobb. Eller doktor Isama Boshua. Vi får in hans nevø på 14 år. Begge bena revet av. Han døende. Jeg bestemmer at vi ikke skal starte återoppliving. Så får jeg høre at det nevøen til Aborshva. Og han på jobb. Og vi starter återoppliving så han skal hinne med å komme inn. Og ta farvel med sin egen nevø. Sin systers eldste son. Han dør. I det han kommer inn på operasjonsstuen. Han smeker hans hode. Jeg gråter. Og han sier til meg. Mats, det her livet vårt, vi måste bare fortsette. Og han går tilbake og fortsetter sitt livreddende arbeid med å operere andre palestinske pasienter. Dette motet, denne utholdenheten, denne disiplinen og denne verdigheten som våre kolleger, sjuksköterskorna, ambulanspersonell viste, det kanskje fortsatt det som gjør aller sterkest inntrykk på meg. Rent bortsett fra kollegene, det andre som gjorde et veldig sterkt inntrykk på meg, det var alle barna. At det var så voldsomt mange barn som kom inn som pasienter. Jeg har aldri opplevd det I noen krigssituasjon før. Jeg har reist I krigsområder siden 1979 over hele verden. Og jeg har aldri opplevd en situasjon hvor 30% av pasientene våre var barn. Folk som har, hvis du har vært I en krig og sett de våpnene som brukes og det som finnes I dag av våpen som brukes mot mennesker så det ganske det skiller seg sånn fra de skadene du ser I det sivile livet her I Stockholm eller I Oslo for den saks skyld for det sånn enorm energi I disse våpnene og når du da ser små barn som har lekt på hustakene som denne fetteren til vår kollega som da på noen sekunder har fått revet kroppen sin bokstavlig talt I småbiter og hvor livet borte det gjør et inntrykk som jeg håper egentlig ingen andre av mine kollegaer skal få oppleve noe slikt for det så uvirkelig Men hur orkade du med då när du var nere där? Någon gång måste du ha brustit för dig? Ja, det som är vår situation som vi har ju jobbat med detta för och vi är ju professionella hälsoarbetare, ganska erfarna, så det är klart att för oss där och då så representerar disse skadorna en stor medicinsk utfordring och det är det som vi räcker inte att tänka så mycket på och reagera på skadorna där och då. Den følelsen som var dominerende for oss begge, tror jeg, det var følelsen av avmakt og at du ikke strakk til. For det kom, altså det renner inn pasienter I løpet av, når de bomber da et grønnsakmarked eller en moské eller en skolegård midt på dagen, så kommer det jo inn 70-80 pasienter på en gang, og uansett hva vi gjør, og uansett hvor mye vi arbeider, og prøver å gjøre, og jobbe så fort vi kan, så strekker vi ikke til. Vi ser jo at de dør rundt oss hele tiden. Denne følelsen helt ubeskrivelig. Jeg merker at jeg nesten begynner å grine nå, når jeg bare tenker på det. Og du vet jo ikke om du gjør ting riktig, for alt må skje så fort. Du vet at du ikke har de mulighetene vi har normalt her I Vesten til å undersøke pasienten ordentlig, ta en masse røntgenbilder, planlegge det du gjør. Du må bare handle hele tiden. Kjenner du aldri hat? Nei. Og det tror jeg heller ikke at våre palestinske kollegaer, jeg tror det jeg kjenner for israelerne, det at jeg oppfatter at de også I en dyp krise, og at dette en dyp tragedie for det israelske menneskeverdet. At de kan få seg til å gjøre noe sånt, det en tragedie for dem.
Jeg kjenner på ingen måte noe hat mot dem, og jeg tror veldig få av mine palestinske kollegaer kjenner så mye hat. De mer forbauset over at det går an å oppføre seg på denne måten, og jeg kanskje medlidenhet med dem. Nei, jeg kjenner heller ikke hat. Men jeg tror nok at en av de mest overveldende kjenslene i disse ukene i Gaza, det var kjenslene av at alt dette var overflødig, det var unødvendig, det var meningsløst. Hva var det som var unødvendig? All denne lidende, all denne ødeleggingen av menneskekropper, fordi det finnes løsninger. Det finnes forhandlingsløsninger, det finnes politiske løsninger. Det finnes et stort rom for forhandlinger mellom staten Israel og palestinerne. Enten du nå snakker om Hamas, som har den legale regjeringsmakten i Gaza, eller du snakker om de palestinske myndighetene på Vestbredden. Og det er jo vist gjentatte ganger at man kan forhandle, at man kan komme frem til våpenhvile som blir holdt. Men Israel ønsker altså ikke politiske løsninger. De ønsker militære løsninger. Og det som jo gjør meg rasende, ikke hatefull, men rasende, det er jo at våre politikere i Norge, i Sverige, i EU, i USA, har en sånn dobbeltmoral. Altså man var villig til å innføre en total blokade av Irak under Saddam Hussein. Med politiske grunner, kanskje gode grunner, det kostet mange titusener av irakiske barn livet, men det var en blokade som et politisk verktøy. Hvor er blokaden av Israel? Hvor er de internasjonale pressmidlene mot staten Israel, når vi altså vet, som vi har skrevet i denne boka, at staten Israel planla og gjennomførte omfattende drap og angrep på sivilbefolkning? 80-90% av de som kom inn på Shifa, og de som er dokumentert i alle andre rapporter, var sivile. Hver tredje drept var et barn. Annenhver skadd var en kvinne eller et barn. Dette var altså et planlagt, overlagt angrep på den palestinske sivilbefolkningen. Og hvor er reaksjonen? Hvor er de politiske straffereaksjonene mot Israel? Ingenting! De får lov å fortsette som ingenting har skjedd. Det er opprørende. Samtidig var det omvendt å komme ut fra Gaza og palestinier. Ja, det er det fortsatt. Altså, Gaza er et fengsel, Gaza er en ghetto. Gaza er en fangeleir med 1,5 millioner mennesker, hvor altså 60% av befolkningen, 58%, er under 18 år. Det er 750 000 barn som er sperret inne, som blir sultet ut, som blir plaget, som ikke får gå på skole, som ikke har bevegelsesfrihet, og som i tillegg blir bombet og drept. Og verdenssamfunnet, det såkalte verdenssamfunnet, sitter tilbakelent og snakker uten å gjøre noen ting. Det er opprørende, og det er det som kommer til å stå i historiebøkene. For i 1938 ble det heller ikke sagt stort, selv om man visste hva som foregikk, av etnisk rensing. Og dette er en etnisk rensing vi ser mot palestinerne. Men er det rett å kalle Gaza for et fengelse? Det betyr at man skulle ha et straff som man har gjort for Nei, noe feil? Nei, godt poeng. Det eneste disse barna hadde gjort feil var jo å være født palestiner i Gaza, og det er jo ikke noe kriminelt i det hele tatt. Ingen av dem hadde fått et åtal eller vært i en rettsak og fått en dom, så det har du helt rett i. Det er en dårlig metafor. Hva skal vi kalle det? Jeg vil ikke kalle det en konsentrasjonsleir, for det mener jeg er å bruke for sterke ord. Men jeg vil si at det er en ghetto. Det er en, engelskmennene kaller det en incarceration, altså det er en innestenging av 1,5 millioner mennesker. Og det er illegalt. Det er illegalt i forhold til folkeretten. Og angrepet, Operation Cast Lead, var og er et brudd på folkeretten, massive brudd på folkeretten. Derfor er Goldstone-rapporten så viktig, Arab League Fact-Finding Commission er viktig, Amnesty-rapporten, Betzalel, Human Rights fra Israel, kjempeviktig. Alle de rapportene sier med andre ord det samme som vi sier, og de kommer med enda sterkere dokumentasjon på disse bruddene på folkeretten som Israel er ansvarlig for. Det er opprørende, og det er opprørende at den norske og den svenske og den amerikanske regjering fortsatt gjør så lite som de gjør. Har Norden, Norge, Finland, Sverige et særskilt ansvar med tanke på folkeretten og traditionen vi har med folkeretten? Alle land som stemte i 1948 for opprettelsen av staten Israel uten å ta hensyn til befolkningen som bodde i området,
har et ansvar for dette. Og det jo pussig at det offrene for dette FN-vedtaket i 1948 som blir fremstilt som terrorister og nærmest litt kriminelle når de faktisk protesterer mot resultatet av dette vedtaket. Dette vedtaket i 1948, israelerne oppfattet jo dette som et klarsignal for å rydde området for lokalbefolkningen. Og det gjorde de jo i området i 1948, og de startet med dette umiddelbart i 1967 etter at de okkuperte Vestbredden og Gaza. Umiddelbart startet de det de kaller bosettingene, som vi i boken kaller kolonier. Og vi ser jo på Vestbredden i dag, det ble annonsert for 2 dager siden flere tusen nye bosettinger på Vestbredden, så dette jo en prosess som går uansett, og startskuddet ble altså gitt i 1948. Alle land som stemte i FN den gang har et ansvar for dette, og fortsatt står man altså 60 år etter og krever en slags balanse, fremstiller når palestinerne enten de forhandler eller de slåss, så er det noe suspekt ved det de gjør. I stedet for da å støtte dem, så støtter man altså bruddene på folkeretten som har nå pågått i 60 år. Men Gaston-rapporten måste ändå leda till någonting. Det är ju inte en dom i sig själv. Alltså de här krigsbrotten har ju ännu inte kommit till en nationell domstol. Nej, och det är väl grund till att frykta att USA kommer till att lägga ner veto när den ska behandlas i FN:s säkerhetsråd. Goldstone-rapporten jo vedtatt i FN:s mänsklighetsutvalg. Riktigt nog mot någon stämmer och med någon avhållande. Men den vedtatt, og den skal videre til FNs høyeste organer, der vil sannsynligvis USA nedlegge veto. Den bør danne grunnlag for en sak i ICC, International Criminal Court, i Haag. Hvis ikke FN gjør det, så tror jeg nok det vil være andre som gjør det, kanskje den arabiske liga eller andre som vil reise sak. Så det bør jo bli kanskje på tide nå, som Richard Falk sa her i Stockholm før jul, at det på tide at også krigens vinnere blir stilt for den internasjonale rettsorden og stilt til ansvar for sine overgrep. Og det gjelder jo for eksempel USA i Irak, USA i Afghanistan, og det gjelder i aller høyeste grad Israels angrep på Gaza. Og jeg har jo lyst til å legge til at denne retorikken om terror og terrorister jo også et valg av ord. Altså tyske myndigheter kalte den norske motstandskampen under krigen, da Norge var okkupert, for terrorister. De våre helter i dag, våre hjelter. De norske motstandskvinnene og de norske motstandsmennene. For palestinerne jo de som prøver å forsvare sitt folk, det være seg med en Kalashnikov eller en Kassam-rakett, som latterlige våpen i forhold til hva Israel har. De deres modige frihetskjempere og forsvarere. Sånn at bruken av ord her må man passe litt på. Og jeg mener bestemt at palestinerne forsvarer seg, og Israel angriper. Men Goldstone-rapporten peker både parter som skyldige til krigsbrott. Jo, men da må vi, det helt riktig, og vi forsvarer ingen angrep på sivile mål. Og i den grad palestinerne angriper sivile mål, så det selvfølgelig å kritisere, og stoppe og å straffe. Men det så store forskjeller i proporsjonene her. Altså, under angrepet på Gaza, så ble 1455 palestinere drept, sier noen rapporter, andre sier 1300. Mens 13 israelere ble drept, av dem var 10 soldater, 3 var sivile, ingen av dem var barn. Så det altså en faktor på 1 til 100, og blant de 10 drepte soldatene var 5 stykker drept av egne styrker. Men det jo et problem å ta ut handlinger og fokusere på handlinger. For det klart, vi deler jo det synet at det å sende raketter inn i en sivil bosetting i Israel selvfølgelig et brudd på folkeretten, og skremmende for de som rammes av det. På samme måte som bombingen av Gaza skremmende og et brudd på folkeretten, og helt klart, som Mats sier, et mye større brudd. Men det som kjernen jo hvor ligger ansvaret?
dette jo en okkupant og en okkupert befolkning. Dette jo ikke to likeverdige partnere som utøver vold mot hverandre, men det altså en den politiske grunnlaget. Det at man har opprettet en stat hvor det spesielle rettigheter for en etnisk gruppe med egne veier for israelske bosettingere, hvor palestinere blir skutt hvis de ferdes på disse veiene. Altså det et samfunn med store ulikheter og en politikk som går på å rense landet for folk, enten ved å gjøre deres liv så vanskelig at de flykter, eller ved å likvidere dem. Og det jo det det jo det vi bærer et vitnesbyrd om i denne boken. Og det jo det her kjernen ligger. Kjernen ligger ikke i enkelthandlinger. De grusomme. En selvmordsbomber som går inn i en buss og sprenger en masse mennesker, det klart, det en forbrytelse. Men hvis man bare fokuserer på handlingene, så mister man jo begrepet om den politiske virkeligheten som man faktisk kan gjøre noe med. Det jo der man må sette inn støte, og det der Vesten har et ansvar. Men også rapporten på noe vis også en kjent for en internasjonell opinion, en fordi denne parten ikke lykkes. Og det er veldig viktig, både Goldstone-rapporten, jeg vil jo også fremheve John Ging, lederen for UNRWA i Gaza, som under hele krigen og etterpå har prøvd å fortelle om situasjonen og har reagert ganske adekvat. Problemet jo at vi har opp gjennom historien sett rapportene etter massakren i Sabra og Shatila i 1982. Det jo stadig rapporter om overgrep, men det fører jo ingen steds hen. Det fører ikke til noe. Fortsatt kan de... Joe Biden drar til Israel for å få i gang forhandlinger, og samme dag annonserer israelske myndigheter flere tusen nye bosettinger. Dette jo et... Det virker jo som verden helt handlingslammet i denne konflikten. Og det altså Vestens ansvar. Det tross alt vi, det våre land som har prøvd å løse et problem på denne måten. Og på et eller annet tidspunkt bør man jo kanskje ta et ansvar for dette. Og ta et ansvar for offrene for det man startet da i 1948. Men var det Sverige og Norge særskilt ansvar for det? Jo, det klart ja. Sverige og Norge har et viktig ansvar som små og skal vi si internasjonalt anerkjente nasjoner for nøytralitet, for fred, for internasjonalt samarbeid og så videre, men både for Sverige og Norge så gjelder jo fortsatt den politiske tyngdekraften, og det jo at Sverige har valgt å bli medlem av EU og må følge EUs utenrikspolitiske linje. Norge medlem av NATO og i stor grad styrt av utenrikspolitiske dekreter, hvis man nok kan kalle det som den amerikanske utenrikspolitikken som gjelder til enhver tid. Så her man altså bundet opp, og selv om vi forvalter Nobelpriser og alle mulige sånne pynteting, så at the end of the day, grunnlinja blir, hvem det som har den politiske og militære makten. Så det handler ikke så mye faktisk om det vi kan håpe hadde vært essensen, nemlig menneskerettigheter og rettferdighet, men det handler mer om geopolitiske maktforhold dessverre. Men det optimistiske jo at folkeviljen har alltid spilt stor rolle, og store internasjonale solidaritetsbevegelser har forandret på verdenshistorien. Hvis vi tenker på borgerrettighetskampanjene i USA, Martin Luther King, store bevegelser som gikk fra håpløshet og til borgerrettigheter, der kirken spilte en stor rolle, kampen mot apartheid i Sør-Afrika, kampen mot fascismen i Spania, og så der har det vært forbrukerboykott, vi har ikke spist sørafrikanske druer og apelsiner, det ble etter hvert så omfattende straffetiltak mot regimen i Sør-Afrika, at det gikk i historisk oppløsning. Så jeg tror det viktig at alminnelige mennesker skaffer seg kunnskap, leser boka, blir rasende, går ut på gata, skriver et brev til sin riksdagsmann eller kvinne, organiserer solidaritetsarbeid. Og det viktigste våpenet vi har i dag, et akseptert, ikke-voldelig våpen som heter boykott og økonomiske sanksjoner. Det Israel meget følsomme for. De livredde for å bli isolert i Vesten, og nå har altså både Sverige og Norge gått til divestment, altså trukket investeringer, som har fått konsekvenser. Veolia jo et stort eksempel på det. Norge solgte sine aksjer i et israelsk militærfirma i fjor,
i Elbit System, som lager både ubemannede fly og overvåkingsutstyret på muren på Vestbredden. Og dette noe av det Israel frykter aller mest, det økonomiske sanksjoner, internasjonal isolasjon og isolasjon i Vesten, og der kan alle bidra, alle som mener at det bør være en annen rettferdighet for palestinerne, og som mener at vi har et ansvar, som Erik sier, bør ta et ansvar selv og gjøre noe. Da kan vi presse våre politikere til å endre sine posisjoner. Ennå et positivt steg er at EU sier så da stedet på oss som rapporten. Hva sier ni om det, hvis vi er det? Gir det noen mulighet til å se at komme fremåt? Det er klart at det er viktig, men EU har jo ikke vært spesielt villig til å gå langt i forhold til USA når det gjelder Gaza. Jeg minner spesielt om om reaksjonen da Hamas vant valget i 2006. Det er for meg fortsatt ganske uforståelig at Vesten kan, når et arabisk land, endog en befolkning da under okkupasjon, de gjennomfører et demokratisk valg, det første demokratiske valg i et arabisk land, med en masse observatører, og så velger de altså feil parti, og man velger hele Europa, inklusive Norge, velger da å straffe dem for dette valget med å stoppe alle direkte overføringer. Dette er jo veldig vanskelig når man, når Vesten, når NATO er med da i Afghanistan, over, i grunnen over hele verden, og skal fremme demokrati. Hva slags hvilket signal er det man sender? I 2007 så inngikk Fatah og Hamas, dannet jo gjennom Bagdad-avtalen, en koalisjonsregjering som Norge, Russland, Schweiz og Tyrkia anerkjente, og de startet da igjen det direkte overføringen av midler, men EU, inklusive Sverige, gjorde det ikke. Så EU har et tynnslitt renommé, og det er på tide at det også kommer handling og ikke bare støtteuttalelser. Eller kanskje så at Norge og Sverige skulle kunne samarbeide mer og prate mer om hva Sverige burde kunne gjøre innom EU. Ja, og utnytte sin stemning utenfor EU. Åpenbart, åpenbart, og det er klart at både Sverige og Norge kunne vært tunge internasjonale aktører nettopp med bakgrunn i sine posisjoner, det være seg EU eller NATO, og som tross alt relativt utenrikspolitisk uavhengige. Så kommer da det problemet at vi da har blitt med både med militære styrker i Irak, vi er inne i Afghanistan med militære styrker. Det er blitt på en måte en militarisering av det norske utenrikspolitiske språket, som vi er mange i Norge som er veldig bekymret for, fordi denne militariseringen fører oss lenger inn i det politiske kontrollområdet som USA har kontroll over. Så vi er på en måte litt blitt, altså den norske regjeringen har latt seg binde på hender og føtter gjennom stadig økende militære engasjement, i stedet for, som vi var kjent for tidligere, å levere store styrker til FNs fredsoperasjoner, der soldatene, vel å merke, ikke hadde sine egne luer, men hadde lyseblå FN-luer. Og mange norske soldater har vært i Libanon, har vært i Gaza, har vært i okkupert Palestina og kommet tilbake som sterke og tydelige Palestina-venner, fordi de har sett virkeligheten på bakken. Sånn at vi kunne godt ha fortsatt den linjen og styrket FNs fredsbevarende operasjoner, i stedet for å legge oss inn i dette militære sporet og bli en del av den nye kolonipolitikken til USA. Hva sier du om fredsopinionen i Israel? Har det noe annet? Veldig viktig, og det er jo et av de håpefulle tingene. Alle de modige israelerne som jobber i menneskerettighetsbevegelsen, som jobber i Physicians for Human Rights, som jobber mot okkupasjonen, mot settlerne som høster oliven sammen med palestinske bønder og så videre. Men dessverre så har jo det israelske samfunnet beveget seg mot høyre, og det var vel 82% som støttet angrepet på Gaza, og de valgte altså Lieberman. Så, det er veldig vanskelig å være israelsk opposisjonell i dag i forhold til det det var bare for 10 år siden. Så det er Det er vanskelig for å være... Hva? Hvor da? Ja, de blir jo trakassert og forfulgt. Jeg har snakket med flere israelske menneskerettsaktivister som har måttet reise fra og har flyttet tilbake til Europa. Fordi det er vanskelig for dem og for familiene deres i Israel i dag. Og derfor er jo de som da fortsatt er der, og jeg tenker også på disse Breaking the Silence, disse soldatene som tar avstand fra overgrepene, så er det
dette er svært modige mennesker og som risikerer mye. Og så blir det jo stemplet da, umiddelbart. Altså man diskuterer jo ikke saken, man, altså det israelske establishment og regjeringen, de driver jo en retorikk som jo tar bort grunnlaget for en meningsfull politisk debatt. Man blir jo stemplet som selvhatende jøde. Jeg har vært på flere turer til USA det siste året, jeg kom tilbake derfra nå i helgen, og har møtt en rekke modige amerikanske jøder og kanadiske jøder, Independent Jewish Voices, som jobber sammen med palestinere og andre for å få en slutt på okkupasjonen og beleiringen av Gaza. Og det optimistiske, sånn som jeg ser det, er jo at denne massive pro-sionistiske blokken i USA er i ferd med å sprekke opp. Det er stadig flere modige jødiske stemmer som er for økonomiske sanksjoner og boykott. Det er nye lobbyorganisasjoner som jobber mot den amerikanske kongressen. Det er J Street, som er amerikanske jøder, som også jobber for å påvirke den amerikanske kongressen. Så jeg tror, med det jeg har sett i USA, så vil jeg si at det er en veldig klar bevegelse i USA nå for å endre på USAs utenrikspolitikk. Dette vil nok ta tid, men på mange måter tror jeg Gaza var turning point, det var et vendepunkt. Og palestinerne selv ber jo Vesten om boykott, både kirken, palestinske kristne har bedt om det gjennom Kairos dokumentet, og det finnes én ting som palestinerne er enige om på tvers av partier og politiske skillelinjer, og det er bønnen til Vesten om å innføre sanksjoner og økonomisk boykott av Israel. Det er et legalt, velprøvd, ikke-voldelig middel som jeg absolutt støtter, og som jeg tror er veien å gå for å isolere og legge press på Israel. Er det viktigste å gjøre? For nå, for tiden tror jeg det viktigste vi som svensker og nordmenn kan gjøre, det er å jobbe for økonomisk boykott, finne ut om din institusjon, om din skole, om din bedrift har investert i Israel, slutte å kjøpe israelske varer og gå inn for akademisk boykott av offisielle akademiske institusjoner i Israel, altså ikke enkeltpersoner, men institusjoner, fordi dette er et språk som Israel frykter og som de vil bli konfrontert med på en helt annen måte. En del sier så her at Israel, det israelske systemet, kan ses ungefær som Sovjetunionen en gang i tiden var. Synbart veldig sterkt, men plutselig så spricker det og rosser sammen. Sånn har jo historien alltid vært. Historien går jo i sprang. Historien er jo ikke mekanisk, det er jo dialektisk. Og selv om Israel har en voldsom militærmakt, så har de jo dette grunnleggende problemet at deres moralske plattform har implodert, og deres moralske plattform har smuldret bort. Så den viktigste fienden for Israel i dag er Israel og israelsk politikk. Kommer dere tilbake til Gaza som leker? Ja. Vi reiser jo til Gaza. Jeg var i Gaza for 2 uker siden. Da hadde jeg forelesning på universitetet der for masse unge studenter. Og det er klart vi reiser tilbake hele tiden og arbeider der og samarbeider med våre kollegaer. Vi har reist til Gaza i 15 år og kommer til å fortsette med det de neste 15 årene minst. Og vi skal være med på å feire den politiske løsningen når palestinerne har fått en rettferdig løsning. Og det israelske folk har fått en rettferdig løsning som gjør at også de kan leve i fred og sikkerhet. For det fortjener også de. Men så lenge de okkuperer en annen nasjon, så kommer ikke de til å få fred og sikkerhet. Nei, men det finnes bare politiske løsninger på dette. Det finnes ikke... Ingen av partene vil kunne løse dette gjennom vold eller... gjennom å beseire den andre militært. På et eller annet tidspunkt så må de komme sammen, og de må både gi og ta og skape en politisk løsning som kan være varig. Men den må være rettferdig og gi like rettigheter for alle, og der er det helt klart at det er Israel som bærer det største ansvaret. Og Norge og Sverige og menneskene, medborgerne i Norge og Sverige, kan spille en historisk rolle nå gjennom å engasjere seg og legge press på sine politikere, og først og fremst legge økonomisk press på Israel gjennom boykott.